I dag skal vi presentere Hanen sin app. Hanen er en interesseorganisasjon for små bedrifter, små bondegårder, små kaféer, serveringsplasser og produsenter rundt omkring I det ganske land. Jeg anbefaler at hvis du skal ut og reise, at du laster ned appen til Hanen, som veldig fin å finne altså små koselige plassene på. Du går da til Playbutikk eller App Store og laster ned det ikonet her, Hanen. Så får du det på mobilen din, eller nettbrettet sånn, og så kommer du da til et flott kart over hele landet. Og hvis du scroller litt ut eller inn, så ser du at det masse bedrifter som tilhører det systemet her. 468 I sør og 36 I nord, så en ganske betydelig antall medlemmer. Så kan du da scrolle litt etter for hvor du I verden. Her ser vi et blått ikon der, vi på Sotra I dag. Og vi skal finne den plassen vi på. Her masse, her du Bergen, og så rundt omkring Bergen det jo mange plasser. Og vi da her på Sotra I dag, og her det faktisk to, de ligger så tett at det litt vanskelig å dele inn. Der du først Glassvær Rorbu, som ligger der. Da kan du da trykke på den, så får du informasjon, og kan du gå inn til deres hjemmeside, eller sånn. Og så har du Glassvær Café, så kan du gå inn på den, og så trykker du videre hvis du vil, så går du inn på hjemmesiden til den bedriften. Trykker på hjemmesiden, så får du opp informasjon. Og sånn kan du gjøre med alle medlemmer I Hanen, sånn at du finner ting og tang om alle bedriftene. Så jeg anbefaler at du laster ned appen og logger det på oss, en av Hanens medlemmer. Ha en fin dag.